fan. Hei, håper glad for at jeg ser ut som noe skikkelig trash, men I'm sick. Men jeg har nettopp vært og hentet to pakker, så denne videoen i samarbeid med Junkyard. Shock. Men Junkyard is my spirit animal. Og i dag så føler jeg at jeg har valgt ut sinnssyk kule klær. Jeg føler at jeg har funnet masse kule klær som jeg helt sånn... Og så har jeg også en pakke fra Gymshark, som jeg har betalt på selv. Så jeg bare skal vise, fordi at det er en unboxing, så... Vi kan egentlig bare starte med... Det er fra Gymshark, fordi det er to ting, og det tar kort tid, så... Så jeg bestilte en tights og en genser, og fittegris. Nå ser den sinnssykt liten ut, men begge delene i small. Det ser ut som en barne t-skjorte. Jeg stretcher den her, sykt stretch. Det er en long sleeve som cropped. Det ser ut som en barnegens. Og har sånn lilla blå farge. Og så det tightsen, som ser sånn ut. Samme farge, samme modell. Så det på en måte et set. Nå kan jeg gå over til this humongous package from Junkyard. Jeg håper ikke jeg er nødt til å forklare greia med Junkyard. Det et samarbeid hver måned, eller et samarbeid i måneden, hvor jeg får klær. Og jeg viser dere det, så får dere rabattkode. Rabattkoden står her. Jeg må bare beklage for at jeg har sinnssykt lite energi. Jeg prøver liksom å få det opp med noen her, men jeg har vært slått ut hele uka. Har ikke hatt mulighet til å redigere noen ting, har ingenting. For at med en gang jeg redigerer så får jeg sånn vondt i huet, og så blir jeg helt sånn febersyn. Og jeg vet ikke om jeg er influensa eller hva jeg har fått, men det er i hvert fall ikke noe hyggelig. Send love, please, not hate. Eller ingen av delene der gjør. Ok, jeg tenker vi bare starter det. Det her er noe jeg aldri har bestilt før. Og jeg trodde heller aldri jeg kom til å bestille det. Men så så jeg at Vans hadde det, og da ble jeg litt sånn, ok, nå er det ikke sånn French girl with a baguette greie. Jeg vet ikke hva det heter engang, men det er en sånn her hatt. En sånn der caps-hatt. Caps-lue. Nei, dere har sett de her overalt. Liksom, alle har prøvd å se kul ut med den. Og jeg har tenkt sånn, jeg skal ikke prøve det, men nå er det en annen stil, og den er fra Vans. Og da tenkte jeg at, ok, my style can appreciate it, so... Jeg plukket meg ut, ja. Ok, det her er en zip-genser. Jeg vet ikke hva en dritt heter her, så jeg elsker klær, elsker stilen, jeg vet ikke hva noe heter. Men det er hvertfall en sånn her, college-genser, på en måte, med en zip. Nekk, og så bak ser den sånn ut. This is really nice. Really, really, really nice. Jeg elsker sånne zipnecks. Jeg ville egentlig ha den i en annen farge, men alt var utsolgt, som litt sånn... faen. Men, den her fra... Den i medium, fra Poetic. Ok, så nå har endelig Junkyard fått inn Calvin Klein G-strenger. De har bare truser, og det har jeg vært litt sånn irritert på dem for. Jeg har vært litt sånn, få en G-streng nå da. Så jeg bestilte en grå og en hvit, fordi jeg har en svart G-streng hjemme. Ja, her hvor jeg sitter, lol. Jeg har en BH i den, og en BH i den, og en BH i svart, så nå har jeg tre sett. Så der, nå ble det litt ljusere her. Neste ting. Jeg bestilte meg bare en helt vanlig genser, bare i stripete. Den her var sykt sånn stretchy og myk. Jeg har ingen sånn tight sittende genser, og så vet jeg at jeg vil ha sånn mønstrette genser under t-skjortene mine. For jeg har bare hvit, svart og oransje og sånn kjedelige greier, men jeg vil ha et mønster. Så shoppet jeg den nå. Den litt sånn. Fett, den fra Mats Nøgaard, og i små. Driver den, jeg gleder meg veldig. Den var sykt myk. Ok, det her. Dritfett. Det her en t-skjorte fra Treasure, og bare titta på den. Titta på den, altså shit, hva nice. Den her sykt kul. I only speak to the cash. That's my spirit walked right there. Nei, den var bare sykt kul. Jeg har ikke sett, altså alle brukte Treasure hettegenser og t-skjorter og sånn. Jeg ble sånn, nei. Men nå så kom det jo litt sånn andre ting, og da ble jeg sånn, wow, ok, that's cool. Jeg har en bukse her, som jeg har kikket på så sykt lenge. Originalbuksa egentlig fra... Fader, hva heter den nettsida igjen da? Jeg husker ikke, men originalbuksa jeg kikket på, men den her ser eksakt like ut. Den heter Byxa Master Cargo, og den ser bare sånn her ut. Den har sykt fett print. Det på en måte litt sånn militærfarge, bortsett fra at det... For meg så har jeg alltid trodd at det ser ut som at det øyne her. Men det jo bare sånne hvite potter. Men jeg synes den buksa her ser sykt kul ut. Den her i små. Det sykt fet. Jeg gleder meg masse til å bruke den, fordi jeg litt dårlig på å bruke litt sånn print-bukser, egentlig. Jeg var litt flinkere på det før, og nå har jeg blitt litt mer sånn kjedelig. Da tenker jeg, vekk meg kjedelig, ammergeie. Og forresten, jeg kommer til å si størrelsene i denne videoen, fordi, altså, unnskyld, men jeg skjønner ikke hvordan folk kan bli krenket av at jeg sier hvem størrelse jeg bestilte i mine klær. Man må akseptere at folk har forskjellige størrelser her i verden, tenker jeg. Og jeg skjønner at kropp og alt det der er sårt tema, men det blir bare sårt jo mer du unngår å feire
reise at folk er forskjellige. Folk har mindre størrelse enn meg, folk har større størrelse enn meg. Jeg må akseptere det. Det er ikke verre enn det. Og så har jeg en til bukse, og den her er lilla. Det her er bukser super, og den her er også small. Ser sånn her ut. Altså, det er så vanskelig å vise, men ser sånn ut. To svære lommer foran, to svære lommer bak. Og så er det sånn. Da ser vi det. Tada! Den er sånn stram i livet, og så blir den slakk utover beina, og det synes jeg er dritfett. Som jeg sa, prøver å bruke litt mer farger nå, prøver å bruke litt mer mønster. Ikke vær så kjedelig. Har dere forresten sett den filmen her? Ikke heller. Ok, her har vi en dritkul t-skjorte. Åh. Den her er fra Welcome Skateboards. Den ser sånn her ut. Ser så dope den her er. Altså, Det her er fra merket Welcome Skateboard. Jeg har den i medium. Og jeg synes bare den var sinnssykt fett. Og jeg har ikke brukt noen klær fra dette merket før. Så jeg ville teste ut. For jeg ser at Junkard har fått inn mange nye merker. That's awesome. Ok, så bestilte jeg en BH. Og den her gleder jeg meg også til. Den er også fra Calvin Klein. Men jeg er veldig glad i undertøy til Calvin Klein. Why not? Det er den her. Veldig gjennomsiktig. Jeg vet ikke helt om jeg kan vise den her på kamera etterpå. Fordi hvorfor man viser en nippel, så er man bannet fra YouTube. Den ser sånn her ut. Som dere ser, så er den veldig gjennomsiktig. Men jeg bryr meg ikke så veldig mye om å se nipplene mine, egentlig. Ikke at jeg skal gå med den her ute, men liksom sånn når jeg ligger i senga mi i BH, så er jeg ikke sånn «Åh, shit, nippelen min!» Det som kanskje kan bli utfordret er at den har veldig mange sånne blonder, og siden det ikke er noe innlegg foran nippelen, og jeg har nipple piercing, så kommer den til å sette seg fast. Men det, jeg tror den var i små, har ikke noen pupper, så «Åh, shit!» Åh. Fy søren, jeg gleder meg til den her. Den her er, jeg tror den er litt for stor, dessverre, fordi de hadde ikke flere igjen i små, og jeg ville bare ha den. Og det er den her fra North Face, det er noe nytt Junkard har fått inn nå. Det er en svær sånn, jeg vet ikke om det er fleece, nei, det er nok bare sånn, ja, hettegenser fra North Face, som ser ut som en ulljakke, som egentlig ikke er ulljakke. Jeg er sikkert det er dritvarm. Altså, shit, vær nice, shit, vær nice. Den her var sykt fet. Jeg vet at den her er ganske dyr, det fleste. Tingene fra The North Face er ganske dyrt. Jeg måtte bare ha den. Jeg så den, og jeg elsker The North Face. Jeg har så mye greier. Kanskje ikke sånn sykt mye, men jeg har en del. Og det er bare sånne ting her, liksom bare det varer så lenge. Så den her er i medium. Ser sånn ut. Du kan sikkert bruke den her som en jakke. Jeg tror kanskje det er en hettejakke, jakke, utejakke. Jeg vet ikke. Den her vet jeg dere kommer til å elske. Shit, vær nice, shit, vær nice. Dette er en jense fra Buttergood, hvis jeg sier det riktig. Shit, vær nice. Titta, det er Snoopy som røker. Åh, shit, vær nice. Den her kikket jeg på sist Junkard Haul, men da var den utsolgt, og da ble jeg sånn, fadur. Men så fikk de den inn igjen, og jeg bare, ah. Den her er i størrelsen small, heldig, som fikk tak i den. Den var veldig populær, tydeligvis. Den ser sånn ut, og jeg synes den var bare dritfet. Og jeg synes at Junkard har fått inn så dritfete produkter nå, og det er helt sykt. Jeg er så fornøyd med Junkard. Så en annen fete ting, så jeg skulle prøve på mer farger nå. Dere vet at jeg elsker fleecegensere. Jeg har så sykt mange fleecegensere, og jeg trenger ikke. Glemmer litt å bruke dem, og så blir det kaldt, og så, ja. Den her greit meg. Jeg vet ikke, er det her fleece? Det er liksom en, det kjennes veldig ut som sånn skjerp. Fokusere på meg. Meg. Takk så mye. Det kjennes litt mer ut som sånn pusestoff. Det er en crop fleecegenser. Nei, jeg må slutte å si fleecegenser. Det er hvertfall en crop genser. Med masse blomster på seg, tror jeg det er. I small. Jeg bare synes den var sykt søt. Så jeg tenkte, why the fuck nå? Så nå har vi siste klesproduktet før jeg går over til småtteri jeg har kjøpt. Eller fått. Det er den her. Shit, vær nice. Shit, vær nice. Den her er også fra Buttergoods. Ja, klasje her. Ok, den her er large. Den er fra Buttergoods igjen. Det er hvor den snuffige jeg var fra. Den ser bare sånn her ut. Den har en sånn bilde av en edderkopp. Og så er den dritsvær. Men jeg elsker store hettegensere. Altså, den her er også ganske svær, men ikke fullt så stor som den. Jeg elsker store hettegensere, og den her var sykt deilig å ha sånn pusestoff inni. Shit, vær nei, shit, vær nei, shit, vær nei. Guilty pleasure for meg er å bare stille sånne hettegensere, eller kjøpe hettegensere som er alt for svære, og så bare late som at jeg har en kjæreste jeg fikk den av, men jeg har egentlig ikke det. Så da får jeg bare late som. Går i butikken her, og kjøper en guttparfume, og sprayer den. Nei, da hadde jeg vært syke mye for. Og så har vi igjen den boksen her. Oppi her så er det litt sånn småtteri og ting. Da øppner vi. Jeg satt nettopp og bare sånn, jeg må huske på å filme det her. Og så sitter jeg her og filmer det. Åja, det var en t-skjorte oppi her. Det er en t-skjorte oppi her. Så vi var ikke ferdige med klærne. Ok, her er det en t-skjorte fra Hockey. Som ser sånn ut. Åh, det er så sykt fete bilder. Jeg elsker jo, altså jeg tror det jeg vet, men jeg elsker bilder med, nei, elsker t-skjorte med sånne bilder på. Den her er i small, og dere ser jo hva det er bildet av. Vi kan tolke bildet som dere vil. Norsk oppgaven til i morgen. Ja, jeg bestilte meg en til tights. En
treningstøy, fordi jeg har begynt å trene igjen, vet du. Da er det sånn motivasjon på meg å skaffe meg en ny treningsklær. Da blir det sånn, way, hit a human new. Så, den er fra Adidas, og den ser bare sånn ut. Mange har sett de her tightsene før. Så var det enda en forretning. Det er en, og den her synes jeg er så kul. Det er en mesh-topp som har sånn slangestoff, men den er gjennomsiktig, som dere kanskje ser. Den var sykt kul, og fargene var sånn, det var sånn, en mesh-topp jeg aldri har sett før. Og da tenker jeg at, nå jo skal jeg ut på byen og feste. Da kan jeg håpe på med den her og prøve med skitnei. Ja, men det var vel det. Nå går vi videre. Det er to ting igjen. Solbriller og en annen ting som jeg gleder meg til. Dette Junkyard-hålen ble lang, altså. Dette er et par solbriller fra Junkyard, så klart. Og jeg tenkte bare sånn, de kan sikkert se litt fete ut. Men også jeg har de på når jeg sitter her med dette outfitet, så tenker jeg, og føler jeg meg som Barbie og Ken. Men de kan sikkert være fete, men jeg bare får det ikke til akkurat nå. Jeg vet ikke helt det. Jeg så det på siden og tenkte, ja, men det her kan jo bli nice. Men sånn her ser det ut, hvertfall. Ok, så den siste tingen, faktisk noe jeg har lyst til å kjøpe lenge, men jeg er alltid sånn, nei, jeg trenger ikke det. Et nytt kostsett fra Real Techniques. Jeg elsker at Junkyard har fått inn litt beauty-ting også, fordi da kan jeg liksom eksperimentere litt der også. En ny kolleksjon for en stund, så jeg vet ikke. Følger hvertfall med en beauty sponge, en sånn blush brush, ja, sånn ser det ut, hvertfall. Vet ikke helt hva alt er, men hvis dere likte denne videoen, så må du huske å abonnere og like den. Og så ligger alle linkene under til, alle linkene ligger under klærne og alt sånt. Hvis dere likte videoen, som sagt, gi den en tommel opp, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!